Nei, det var helt rått. Det var jævlig kult. Fy faen for noen biler vi har. Ja, fantastisk. Men helt annerledes enn alt annet. Helt rått det at det går an å kjøre så fort. Nei, du blir jo litt sånn guttunge da. Det går jævla fort. Ja, det var kjempegøy. Det var kjempegøy. I dag så har jeg hatt en veldig bra dag på kontoret. Jeg tror vi har hatt med rundt 20-30 passasjerer totalt i løpet av dagen, og alle sammen har bare vært superhappy, glade, koset seg på en god dag her på Ålborg.